12 boys og høyer og, gutter. Og damer i whack. Det er noe oppi hjernen som bare... Jeg begynner å bli for gammel for det her, altså. Shit, altså. Den definisjonen må jo bare være litt videre, tenker jeg. Gutterstemning er bare at det er et rom der det er gutter. Som kan være akkurat som de har lyst til å være. Det har også vært ganske slitsomt, det skal jeg innrømme. Jeg tror faktisk aldri de har vært så glad. Det er forbannet irriterende. Ingenting funker. Jeg begynner å gråte. Det er sikkert sant.